Hei folkens, da er vi ute i båt igjen, endelig. Ja. Vi har beveget oss ut på Tyrifjorden. Vi har egentlig et sånt hovedmål for dagen i dag, og det er å få testa vår Lawrence Eagle, som vi har fått lånt en liten stund. Så det er hovedmålet i dag. God gammeldags ekkolodd-nerding. Mens vi gjør det, så prøver man jo selvfølgelig å nappe opp kanskje en abbor eller gjedde eller noe slikt i samme slengen. Vera fikk nettopp egentlig en helt ok abbor på sånn, jeg vet ikke, 38 cm, tror vi kan nå såpass da. Ja, 35 kanskje. Ja. Vi kan ta oss og klippe inn et bilde av han. Ja. Vi målte den ikke, men vi klipper inn 35 maks, tenker jeg. Det som egentlig er hovedgjesten i båten, den... Den befinner seg rett bak meg her. Da skal vi bare snu kameraet. Hovedgjesten står nemlig her. En Lawrence Eagle 7 triple shot. Jeg har da montert triple shot-giveren bak bakterspeilet på båten, og så er vi ute og tester litt. Akkurat nå så ligger vi på et sted hvor det er veldig, veldig mye byttefisk. Det er 7,3 meter dypt ifølge ekkoloddet her. Og Masse byttefisk, som du for så vidt ser ganske godt på skjermen. Det er rett og slett litt grøt ute, på grunn av byttefisken. Og da til tross for at jeg nå har skrudd ned følsomheten til -3, og så har jeg gjort en annen liten innstilling her også. Jeg har slått på A-scope. Og så har jeg slått av støydemping, jeg har slått av overflatefilter. Og så har jeg satt ned bildehastigheten et hakk. Lawrence er jo veldig amerikansk orientert. Bildehastigheten, scrollhastighet, kall det hva du vil, sier altså noe om hvor fort bildet her sånn ruller over skjermen. En amerikansk bassboat med 200-300 hester på rumpa, den på tomgang så rusler den og går i både 4 og 5 knop. Og derfor er default scroll på disse her, den er ganske høy. Med våre mer nordiske båter så har vi jo veldig fort en tomgangshastighet på kanskje 2,5 knop. Da bør man slå ned bildehastigheten et hakk, så ikke dette ruller så fort over skjermen. Kjører du med for høy bildehastighet, så er det veldig fort å bli lurt til å tro at det er mye mer fisk under båten enn det egentlig er. Men for all del, her vi er nå, er det masse fisk under båten. Jeg vet ikke om vi klarer å fange det på film, men det vi ser... Også det i overflata rundt båten her. Det er masse byttefisk i overflaten her. Da kan vi hoppe tilbake til den her. Jeg tror kanskje jeg skal snu litt på den så vi ikke har gjenskinn i skjermen. Den er der. Det er lettere å se. En av de virkelig store forskjellene mellom Eagle og forgjengeren Hook Reveal er jo nettopp selve skjermen, IPS-skjermen. Det er vanskelig å sammenligne denne IPS-skjermen med andre IPS-skjermer på en fair måte, fordi at andre modeller med IPS-skjermer, sånn som den HDS'en som står der, de er jo i en helt annen prisklasse. Men det er ikke noe tvil om at denne skjermen er bedre enn de TFT-skjermene som vi har sett på tidligere innstegsmodeller, for eksempel Hook Reveal og Hook 2 og alle de før der igjen også. Den er mer lyssterk. Det er lettere for meg, ikke nødvendigvis via kamera, men med blotte øyne, å se hva som skjer på skjermen. Jeg har også testet med polaroidbriller, jeg ser skjermen helt strålende. Og si, det som er hvitt i bildet, det blir veldig hvitt. Det er ikke sånn egggult, så fargegjengivelsen generelt er også bedre med IPS-skjermen. Den er ikke helt på høyde med IPS-skjermen du finner i en HDS Pro, Live og Carbon, men det er ikke langt unna. En ting som er en veldig overgang for meg når jeg går fra for eksempel en HDS eller Elite FS eller noe tilsvarende, og til en sånn som det er, at denne har jo ikke touch-skjerm. Selv om den har fått IPS-skjermen, så har den ikke touch. Så jeg driver stadig ikke av. Den skal trykke på menyen. Det går jo dårlig. Her må du pent flytte markøren og trykke enter når du skal ha ting gjort. Heldigvis er det også en tilbakeknapp, X-en. Den kjenner vi igjen fra Hook Reveal. Knappene her er i det
Minnekortet. Det sitter på siden. Under denne lille gummiknotten. Der har jeg for øyeblikket satt inn et 8 GB micro SD. Den tar selvfølgelig litt større enn det, opp til 32 GB. Den minnekortporten her er ikke fjærbelastet. Så det kan, i hvert fall når man har liksom pølsefingre sånn som meg, så kan det være en idé å ha med en bitteliten deltang for å få det minnekortet ut igjen når man skal ha det ut. Og så må man selvfølgelig være veldig nøye når man setter det inn, så man setter det inn riktig vei. På det minnekortet så har jeg lagt mitt eget lille kart over Tyrefjorden. Og det fungerer egentlig alldeles strålende her på Igel. Jeg har ikke fått testet CMAP Genesis, eller genesismaps.com, som er nettadressen ennå. Men det skal selvfølgelig gjøres det, og jeg regner egentlig med at det kommer til å fungere veldig bra. En forskjell mellom innstegsmodellene, igjen, det er helt likt på Hooker Wheel og Eagle, og de dyrere modellene, alle av den HDS'en som står foran der. Denne støtter ikke det som kalles for shading, altså hvor du via innstillinger i kartplottemenyen kan endre fargene i kartet, sånn at du får ulikt, eller den fargen du vil ha mellom isobatene, sånn at du for eksempel kan merke akkurat sånn som du vil, og så setter du 0-1 meter rødt og 2-3 meter gult, og så litt grønt og blått på dypere vann og alt det der. Det støtter ikke en Eagle. Da må du opp på neste steg, som er Elite FS eller HDS. De støtter skjegging. Men hvis kartet i utgangspunktet, sånn som det kartet jeg sitter på her, har fargelagte isobater, ja, så støtter du selvfølgelig Eagle å vise det, men du kan også ikke endre på dette selv. Skal vi se om vi klarer å få i gang Genesis Live. Hvis vi nå zoomer litt inn. Dette har jeg faktisk ikke testet. Overlegg. Nå står jo overlegg av på skjermen her. Hvis jeg går inn på den, så kan jeg velge mellom struktur. Da tar den jo sidescan-data og legger over kartbildet. Det skal vi ta en liten test på etterpå. Og så har vi selvfølgelig Genesis Live. Hvis vi sparker i gang den, enter. Så begynner den nå med en gang å tegne et dybdekart. Oppå det eksisterende dybdekartet, og dette laget, dette Genesis Live-laget som nå legger seg oppå kartet mitt, det lagres nettopp i minnekortet som er inne her. Der er det verdt å bare ta med seg at det lagres også en logfil når du bruker Genesis Live. Den logfilen den slutter på GSD, og de filene bør du slette en gang iblant. Hvis ikke så vil på et eller annet tidspunkt enheten her sånn slutte å lese fra minnekortet. Det blir så fullt så mange filer at den ikke klarer å lese. Da kan du selvfølgelig putte minnekortet i en PC og gjøre noe med det. Eller så kan du gå i innstillinger. Bort til høyre her som heter lagring. Og så velger du minnekort. Trykker på den, så ser du hva som ligger på minnekortet. Siden jeg nå har startet Genesis Live, så blir det automatisk generert en mappe som heter Genesis Live. Den skal du ikke røre. Men som du ser, det kommer allerede nå, siden jeg nettopp startet det, en GSD-fil. Og de filene der, de må du slette en gang iblant. Hvis ikke, så vil han slutte å lese kartet. Forløpig så er ikke Genesis Live-tegningen her sånn så veldig spennende, fordi at vi ligger i ro. Men hvis jeg nå tar og aktiverer motorguiden som akkurat nå ligger på ankring foran her. Og så tar vi bare og kjører litt av gårde. Hold deg fast, Kjerten. Det er generelt ikke så veldig populært å drive og sende matroser og kjærester og fiskekompiser og den slags i vannet. Så det kan jo være greit å si fra når man begynner å leke med elmotoren. Men nå tar jeg og kjører litt bortover. Så, hvis vi da ser på hva som skjer på kartplotteren, så tegner den opp et kart over det eksisterende dybdekartet mitt. Jeg synes også kartplotteren, sånn med tanke på å vise båtikoner på en fornuftig måte, fungerer bra.
Det er passe oppdatering av, av posisjon. Og passe oppdatering av kurs, som også innebærer da at det er en, en dempningsproduksjon på, på kurs eller retning. Slik at ikke båtikonet snurrer så fælt når du, når du ligger i ro. Denne Eagle har jo ingen nettverkstilkoblinger, så her kan du ikke koble til kurssensor eller tilsvarende. Den støtter jo ikke hverken Ethernet eller NMB. Sånn, da er vi omtrent tilbake til da vi startet. Så anker vi igjen der. Men da tegnet han jo nettopp opp et, et dybdekart etter hvert som jeg kjørte. Inne på kartplotter og flere valg velger du også kart, kartet du vil bruke. Denne, akkurat som alle andre i Lawrence, så kommer den jo med et bakgrunnskart. Det er egentlig akkurat det. Det er helt håpløst å, å basere seg på sånn fiskemessig. Men det kan du da velge mellom her sånn. Hvis du for eksempel har en Navionics i stedet som du putter inn her sånn, så vil det ligge som et valg her. Kategorier, det får du, hvis du bruker en kartbrikke fra CMAP eller Navionics, så kan du her sånn velge hva du vil se, eller rett og slett velge bort ting som du kanskje ikke vil se, sånn type informasjon om havner og type bånd og den type ting, det kan du velge bort under, under kategorier. Hvis kartet ditt støtter dybdefiltrering, så kan du også slå det av og på her. Skal jeg i gang med å trykke på skjermen med fingeren? Ja, altså, det er ikke noe, det funker ikke noe bra med den bildet. Men ellers, kartplosser-messig, akkurat som forventet, og gjør jobben. Trykker på Pages for å komme inn i den vanlige hovedmenyen som vi kjenner fra Lawrence. Her ligger jo selvfølgelig kart som vi nettopp tittet på. 2D Cloud, Sidescan og Downscan, og så et sånt standardbilde med kombinert kart og, og 2D. Som vel kanskje er det kart, eller det bildet man veldig ofte sitter og bruker. Og så kan du selvfølgelig legge til et skjermvindu og tilpasse akkurat det du vil ha. Blande, la oss nå si at jeg vil ha sidescan. Og så vil jeg ha kart, fordi at jeg driver og kjører rundt og leter etter noe. Og så velger jeg i layout, så kan jeg velge hvordan dette skal orienteres. For sidescan så er det jo skjermens bredde som er viktig, så der vil jeg typisk velge en layout som ser slik ut. Hvor det nettopp er bredden som, som kommer frem. Hvis vi nå kjører lagre på den. Den der, lagre. Sånn, så sparker jeg den i gang. Akkurat nå så er ikke sidescan-bildet så veldig spennende siden vi ligger i ro. Men vi skal titte litt mer på sidescan også etterpå. Nå kan vi hoppe tilbake til 2D-ekkoloddet. Ja, det er fortsatt masse, masse byttefisk under, under båten her. Er det noe mer liv? Nei, det ble med den ene abboren altså. Ja. Så, kanskje jeg får kaste litt det også da, se om jeg klarer å lure en abbor. Kjempe på! Hva var det du fikk abboren på? På en gummijig. Den kan jo vise den frem til publikum da. Fine, freshe farger. Ja. Det er litt sånn gromsitt i vann her, så jeg prøver å synliggjøre den. Ja, det har jo regnet mye i det siste, så akkurat nå så kjører vi med litt farger. Jeg bruker en liten spintail i skrikende farger jeg også. Ja, jeg tror vi prøver et kast eller to til her sånn, før vi bytter lokasjon. Da har vi gitt opp abborrspotten vår baki der. Ble med den ene Vera fikk. Så tøffer vi stille opp jenta går i retning Stansfjorden her nå. Og da var tanken min at vi kunne ta en liten titt på sidescan. Det er veldig lys himmel bak meg her, så det blir litt jenteskinn i, den, i skjermen. Det er ikke plagsomt i det hele tatt, for øvrig utenom kamera, men jeg ser det. Det blir veldig gjenskinn når jeg filmer skjermen. Det sliter jeg egentlig litt med å blikke.
Akkurat nå så kjører jeg en på 455 kHz, som ser ut til å være en frekvens som passer veldig bra med den TripleChat HD-giveren. Jeg får litt grann forstyrrelser i midtlinjen. Det er rett og slett fordi at ekkodiveren står litt nære en av de andre ekkodiverne jeg har. Her er det jo filtrering du kan bruke. Overflate klarett. Jeg har nå også skru den av hvis vi setter den på lav, og det er helt ok å bruke det på sidescan. Du mister ikke masse informasjon. Så ser du, da ble midtlinjen smalere med en gang. Men hovedårsaken til denne grove midtlinjen hos meg er altså egentlig at ekkodiveren står plassert litt for nære en annen ekkodiver. Men her ser vi noe annet som dukker opp. Det er en rørledning som går på tvers. Her begynner vi å se den på venstre side også, på babordside. Det er en rørledning som går tvers over fra ene siden av sundet her over til den andre siden. Ellers er jo bunnen her ganske flat, kjedelig sedimentbunn, med unntak av et par sånne rørledninger som går på kryss og tvers. Her, rett over rørledningen, var det en liten stim med ungfisk. Fisk på sidescan, det ser jo litt sånn ut som riskorn, kan du si, eller skyer hvis fiskene er små, byttefisk, som alle det vi nettopp så på, så ser det ut som en sky. Hvis det er litt større fisk, så ser det ut som riskorn. Akkurat her så var det ikke veldig mye spennende struktur å se på bånd. Vi skal ta oss og kjøre litt nærmere Sundvolden fremme her, for der blir det litt mer stein og struktur og brua, ikke minst. Så kan vi se hvordan det ser ut på sidescan. Mens vi er på vei bort dit og venter litt på det, så kan vi jo kjapt ta en titt på hvilke innstillingsmuligheter som finnes. Kvaliteten på bildet på sidescan, det er veldig avhengig av hvordan du monterer ekkodiveren din. Så det finnes ikke den innstilling i verden som hjelper deg hvis du har rota til monteringen av ekkodiveren din. Så det er alfa og omega. Pass på at den er vannrett, og da vannrett i forhold til vannet, ikke nødvendigvis vannrett i forhold til bunnen, skroget på båten, at den rett og slett er i vater alle veier, og at den går i minst mulig turbulens fra skroget eller andre ting du har montert på båten. Hvis vi begynner der den er når du kjøper en Eagle, så er den akkurat der. Modus, auto, det er det. For å få tilgang til litt mer avanserte valg, så klikker man enter på den og velger da tilpasset. Og da kan jeg for eksempel velge dårlig uttrykk å kalle det dybdeområdet egentlig, men altså range, avstand nederst her sånn. Akkurat nå så har jeg satt den fast på 30 meter. Der går det selvfølgelig an å velge auto også, så vil den justere automatisk selv. Frekvens. Jeg er egentlig litt fan av 455 kHz på det meste av sidescan fra Lawrence, og også inkludert den her. Vi kan jo bare kjapt se hva som skjer hvis vi bytter til 800. Høyere frekvens har et par effekter. Den ene er jo selvfølgelig at du får et høyere signaltap. Det ser du ganske umiddelbart i at bildet blir mye mørkere. Det kan du kompensere ved å gå på kontrast og øke den ganske mye kontra hva du brukte på 455. Og her ser du en ny rørledning. Men du får et mye mørkere bilde med 800 kHz. I hvert fall på den dybden vi er på nå, som ikke er noe sånn ekstremt dypt. Det er 6 meter her. Så i min verden så er default frekvensen å bruke her, det er nettopp 455 kHz. Så da hopper jeg tilbake igjen til den. Da må jeg selvfølgelig redusere kontrasten igjen, for da blir den veldig, veldig høy. Kontrast, det er litt smak og behag, hvis du skal være helt ærlig. Hvis målet mitt er å se etter fisk i vannsølen, altså i dette mørke området du ser mellom her, ja, så kjører jeg med kontrasten ganske høyt, kanskje pluss 1, 2, 3, også på 450 kHz. Hvis målet mitt er å få fine bilder av det som ligger på bånd, så
så er det typisk auto eller et par hakk ned fra, fra auto som gjelder. Her sånn så kan man jo regulere dette litt selv, og du kan også kjøre helt manuelt. Hvis du slår av autokontrasten, så kan du justere dette helt manuelt selvfølgelig. Neste, avansert. Det var altså der overflatefilteret ligger. Ikke noe farlig å ha det på hverken lav eller, eller middels. Jeg trodde på høyt så vil du begynne å miste fisk i vannsøylen, altså den øverste, øverste tredjeparten av den avstanden du har her sånn. Så, sånn som nå som man står på 30 meter, så vil jeg, hvis jeg setter dette på høyt, så vil jeg begynne å miste mål på 0 til 10. Og som sagt, har du så mye støy, så, så bør du heller se på hvordan eklodiveren din er montert. Gjenopprett fabrikkmodus. Den tar deg selvfølgelig tilbake til de startinnstillingene ingen hadde til å begynne med. Flere valg. Her kan du bytte om høyre og venstre. Det er jo et lite poeng hvis du har speilvendt eklodiveren din. Hvis du for eksempel har den montert på stang på siden av båten eller under en elmotor, sånn at du ender opp med å montere den speilvendt av kjøreretningen, ja, så gjør du det her. Da flipper du altså om på høyre og venstre på bildet. Avstandslinjer. Det gir deg streker over tallene som sier noe om rangen din, sånn at det er lettere å forstå ut å vurdere hvor langt unna båten noe er. Palett, det er altså fargekombinasjonen. Litt smak og behag, de forskjellige palettene har fordeler og ulemper. Personlig favoritt er nummer 6 og nummer 11. Særlig hvis jeg skal se etter fisk, så liker jeg å bruke nummer 11. Da ser man veldig godt fiskeekkoene. I dette tilfellet her så er det bare snakk om små byttefisk mot det mørke bakgrunnsvannet. Vis høyre og venstre, det er jo det han gjør nå. Nå ser vi både høyre og venstre side, både styrbord og babord. Trykker vi på den, så kan vi velge om vi for eksempel vil se bare venstre side. Det kan jo være greit hvis man ser etter noe helt spesifikt. La oss si at man kjører langs med land, at vi nå hadde hatt land på babord side av båten, og at jeg drev og så etter noe helt spesifikt, så kan det være greit å velge den siden helt spesifikt, for da får du jo mye bedre oppløsning når du bare ser på den siden, så får du mye flere piksler å vise da venstre side på, enn når du kjører med begge deler, og du er nødvendigvis for halvparten så mange piksler og halvparten så stor skjermspace. Det var en kjapp titt på sidescan-funksjonaliteten mens vi nå kjører mot. Vi skal ta en liten pause på den akkurat nå og komme oss bort til brua og se litt på hvordan brua ser ut når vi, på sidescan når vi passerer der. Yep. Nå begynner vi å nærme oss brua på Sundvolden. Skal vi ta en liten titt på hvordan den ser ut da med Lawrence Eagle og sidescan. Nødvendigvis når man begynner å nærme seg steder hvor mennesker ferdes, så blir det mer ting å ta på bånd, på godt og vondt. I dette tilfellet her så ser vi en del tømmerstokker som ligger spredt utover. Det er jo veldig naturlig i og med at tømmerfløting var en stor greie i Tyrifjorden en gang i tiden. Disse hvite flekkene du ser på bånd litt histen og pisten, det er hardere enn bunnen rundt. For eksempel stein på sand slash mudderbunn, det er ganske myk bånd her vi er nå, så ser dere også at det blir gradvis lysere ekko på bånd, og det er slett fordi at bånd blir stadig hardere etter hvert som vi nærmer oss her. Det er jo også delvis en konsekvens at det kommer til å bli grunnere. Mens vi står og titter på den og venter på at vi skal komme under brua, så kan vi nevne at du kan med pluss og minus kjapt øke eller redusere range. Du behøver ikke åpne menyen for å gjøre det. Og der begynner vi å se brua. Det er jo svære steiner oppå hverandre med betong. Og her kommer da selve brupilaren, selve betongklossen, med grov grus rundt. Og så er det selvfølgelig grunnest akkurat under brua, og det ser du godt på at dybde, eller bunntegningen, går veldig opp akkurat det vi passerer under brua.
Det er ikke noe problem å se strukturen her. Rundt oss nå så er det steinbunnen, som sagt, akkurat rundt brua. Og så begynner det å bli en del vegetasjon. Det er dette som blir litt sånn mer fussy oppå bånd. Det er vegetasjon. En annen ting med sidescan. Akkurat nå så svingte vi litt etter at vi kom igjennom brua. Sidescan-bilder når du svinger, ser du godt på siden her, da blir det uskarpt. Da smøres det utover. Hvis du skal ha virkelig gode sidescan-bilder å imponere folk med, ja, så må du passe på at du kjører rett fram. Da får du mye skarpere sidescan enn når vi driver og svinger, sånn som vi gjør akkurat nå. Men, hva sier du, kjæresten? Skal vi legge oss på denne siden av brua? Hvis vi legger oss litt på høyre, siden de ligger på, ligger en konkurrent på venstre side her, så kan vi legge oss på høyre. Og så får vi se om det er noe fisk her. Jeg har ikke sett sånn veldig mye fisk på sidescan, men så det virker ikke som det står masse byttefisk her akkurat nå. Men ja, vent nå. Nå kommer det litt grann byttefisk på styrbordside her. Et lite sånn tips på sidescan. Altså, jeg sa jo nettopp at sidescan gir deg de skarpeste bildene når du kjører rett fram og i sånn passe fart. Altså typisk et sted mellom 2,5 og 3 knop. Men det snakkes så mye om dagen om live ekkolodd, framoverseende ekkolodd. Det er ikke Eagle kompatibel med. Men sidescan kan helt klart gi deg den voldsomme samme effekten. Nå har vi jo stoppet. Vi ligger ankret med elmotoren, men sidescan fortsetter jo å se ut til siden for båten, selv om båten har stoppet, skjermen fortsetter å scrolle. Det som selvfølgelig skjer er at alt smøres utover. For skarpe bilder så er det jo avhengig av at båten beveger seg. Men han tegner fortsatt og ser ut i hver side. Og det innebærer at så lenge du har sidescan på og ser på det, hvis det nå kommer fisk svømmende fra siden inn bak båten, ja, så kommer du rett og slett til å se de fiskene på sidescan. Så litt sånn fattigmanns fremoverseende ekkolodd med sidescan, men for all del bildene av de fiskene, de blir ikke skarpe. Det blir ikke sånn at du live kan se de svømmer rundt på skjermen, sånn som du kan med ordentlig live ekkolodd, men du kommer helt klart til å se at de er der, og at det er verdt å kaste på det. Da tror jeg kanskje det er akkurat det vi skal gjøre. Skal vi prøve å kaste litt? Let's do it. Ja, brua leverte ikke, så da tøffer vi videre. Da tenkte jeg at vi kanskje kunne ta en titt på downscan på vår Eagle her, mens vi tøffer bortover. Downscan. Ikke helt ulikt sidescan som vi for så vidt nettopp har sett på, men downscan ser selvfølgelig nedover. Her kombinerer jeg. Ja, jeg har ikke begynt å justere på noen verdens ting ennå, egentlig. Så det du ser på nå er downscan med fisherwheel. Det er fisherwheel som gir disse fargene med lilla og rosa og alt det der. Fordi at den henter informasjon fra 2D-ekkoloddet og legger over downscan-bildet. Men allerede nå så ser vi jo litt vegetasjon på bunnen her. Og litt sånn hardere punkter innimellom som er stein på bånd. Hvis vi åpner menyen her. Dybdeområdet, akkurat som på sidescan, bare at det er snakk om nedover i stedet for utover. Frekvens, akkurat som på sidescan, du kan velge mellom 455 og 800. Og igjen så foretrekker jeg 800. Ikke her, sånn. Kontrast, akkurat som på sidescan. Og samme prinsipp også med at hvis du først og fremst ser etter fisk, så bruk litt høy kontrast. Ser du først og fremst etter å få fine bilder av bunnstruktur, ja vel, så bruk litt mindre kontrast. Avansert, akkurat den samme prinsippet med overflate klarhet som vi så på sidescan. Og flere valg, der finner vi denne fish reveal funksjonen som jeg snakket om, som altså da tar informasjon fra 2D-ekkoloddet og legger over downscan-bildet. Hvis vi tar bort den. Nå forsvant alle disse, skal vi kalle det, gilde fargene, og vi sitter med et rent downscan-bilde, og akkurat som på sidescan, fisk her, som
den der tassen der vil være, se ut som små skyer hvis det veldig små angfisk, og som riskorn hvis det litt grann større fisk. Jeg ser jo nå på danskeren her, det en og annen fisk som står over bånd bortover her, men det ikke de, det ikke de mengdene som jeg først og fremst vil ha før jeg skal stoppe å fiske. Fisher Wheel er egentlig en veldig bra funksjon, fordi at den hjelper deg å, se hva som fisk i danskan-bildet. Og det finnes litt tilpassningsmuligheter med Fisher Wheel-valg. Når jeg hooker på den, ser du, så fikk jeg aktivert et menypunkt lenger ned. Og her kan du da justere hvor følsom Fisher Wheel-overlegget skal være, altså hvor mye 2D-data som skal legges inn. Default er 89%, det synes jeg veldig høyt. Da ser du veldig mye, rett og slett. Så jeg vil gjerne redusere den sånn at jeg ikke ser 2D-data på ting i vannsøylen som sannsynligvis ikke fisk. Skal vi se. Ja, sånn rundt 74%, da, 74-75%, da forsvinner det meste av Fisher Wheel-dataen. Så nå vil jeg få 2D-buer bare på litt større fisk. Vi ser her, for eksempel, dette byttefisk, det en sky med små byttefisk. Og der fikk jeg nå ikke overlegg fra Fisher Wheel, fordi at jeg har såpass lav følelse. Hvis vi booster på, så begynner jeg å få disse Fisher Wheel-ekoene igjen med en gang. Min preferanse er sånn, den ligger et eller annet sted mellom 70-80% på følsomheten. Fargelinje, det akkurat det samme som på 2D, hvor du velger hvor mye farge det skal være i ekoet. Et eller annet sted rundt 74-75-76%, det helt fint. Overflateklarhet, den hentet fra 2D-bildet vårt, hvor jeg har slått den av, og derfor er den av her også. Og så kan du velge palett, og den forteller deg også, eller den bestemmer hvilke farger som blir lagt over fra 2D-en. Og her er det egentlig fint å bare prøve seg litt fram med hva man liker. Eneren synes jeg veldig fin i sånn som i dag. Åpen båt, sterk solskinn. Tieren synes jeg fungerer godt når det mørkt og måta. Eller i lukket båt eller båt med tak, kabinbåt type. Håper vi tilbake til eneren. Det var Fisher Wheel-valgene våre, og så har vi akkurat sånn på sidescan mulighet til å velge palett som da endrer fargene på selve danscan-bildet. Akkurat sånn på sidescan så synes jeg egentlig sekseren fin når jeg bare sånn generelt ser etter både fisk og struktur. Mens jeg synes at tieren veldig fin hvis jeg bare ser etter fisk, men som du ser nå, du får veldig mye mer info, sterkere ekko på ting i vannsøylen. Så med palett nummer 11, så bør du også redusere kontrasten en del. Det var egentlig litt kort om danskan-funksjonen. For så vidt ikke noen store forskjeller her kontra Hook Reveal, eller Elite FS, eller Elite HDS. Funksjonelt veldig, veldig likt. Også kvalitetsmessig på bildet. Det vi får fra en Eagle her sånn med triple shot giveren, det fullt på høyde med det du vil få med en HDS og Active Imaging giver i downscan-bildet. Sidescan-bildet til HDS'en er nok fortsatt litt bedre, men downscan det er veldig nære. På babord side av båten nå så har vi en steinrøs. Kanskje vi kan ta oss og kjøre litt nærmere den steinrøsen. Og så får vi se hvordan det ser ut på danskan-bildet. De som har vært med bloggen lenge husker kanskje denne steinrøsen her, for den har jeg brukt for å teste side- og downscan på Ekolod i over 10 år. Nå passerte vi for nesten nettopp slepesporet til en annen båt. Det var en båt som passerte oss, og det ser du med en gang på danskan her sånn.
Dette er turbulens som henger igjen I vannet fra båten som nettopp passerte oss, og hvor vi kjørte over slepesporet. Turbulensen full av små luftbobler, og det gir masse utslag på, på ekkolen. Jeg tror vi må slå av på farta litt langt. Nå har vi kommet oss ganske tett opp I steinrøsa her. Og det ser vi godt på bånd med downscan. Store steiner og hva skal jeg si, litt fussige steiner, fordi at de er fulle av, av vegetasjon. Så downscan på Eagle gjør definitivt jobben som forventet. Det ser til å fungere bra ned til omtrent de samme typene som vi kjenner fra Elite FS og HDS også, altså CSAM 25-ish meter. Greit. Hva sier du, Kjersten? Skal vi prøve å finne et sted vi kan fiske litt? Ja. Ikke bare nerde? Mm. Ja. Da gjør vi det. Da har vi kjørt litt rundt og tittet med Eaglen. Da har vi 2D oppe I venstre hjørne her, downscan her og så sidescan her. Vi har akkurat passert over en liten grunne hvor det var litt vegetasjon. Ser du for så vidt både downscan og 2D. Og så skal vi... så vi at det sto litt fisk akkurat rundt den brygga. Det sto litt byttefisk og noen litt større fisk rundt den brygga. Så nå skal vi ta ned motorguiden og så skal vi prøve å fiske litt her. Hva du trua? Ja. Altid, tror jeg. Ja. Nå vi ankret og klare I hvert fall. Ja. Her vi jo noe byttefisk. Ute på sidescan her sånn, så ser vi en bittelitt grann større fisk. Det ikke akkurat med kjempe, men en litt større fisk, som det der riskornet rett over bånd. Nå har jeg snudd skjermen rundt, men det altså på båtens styrbordside. Jo, det kan absolutt se ut som det fisk her. Vi får prøve å fiske litt. Jeg har byttet en mer klassisk jig, en Relax. Fisk! Se dere! Snakker vi en gjedde, eller? Det kjentes veldig gjeddeaktig ut. Så sånn måten den tok på. Den tok I droppet. Men... Der, vet du. Der, der små gjedda. Ja. Skal du ha noe? Kameramann, kanskje? Kvinne. Kvinne. Kamera kvinne. Se om vi klarer å bære igjen. Åh, svelger jeg litt I tillegg, ja. Vi får se om den rykker. Ja, ja. Copito Relax. Kanskje ikke ny PB, men fisk fisk. Moro det jo. Det var nok den vi så på sidescan som det litt større ekkoet under brygga også. Ja, ja. Oi, fisk. Oh, nei, men. Det en abbor. Da legger jeg bort min. Ja, det noen OK. Se. Ja, flott steinsfjorden abbor det der. Absolutt. Rund og fin I magen også, så ser det som han får matt. Ja. Trippelshot-giveren, som vi bruker her, trippelshot HD-giveren, får vi vel kalle det. Det forskjell på den her og den litt eldre trippelshot-giveren. Trippelshot HD har en konevinkel på 44 grader,
Det er mye på 2D. Og det er jo, hva skal jeg si, utfordringen med triple shot på litt dypere vann. Konevinkelen blir veldig stor. Når du får så stor konevinkel på litt dypere vann, ja, da får du selvfølgelig mye signaltapp. Og det bidrar til at han ikke fungerer så veldig bra på dypere vann. Men jeg merker jo en veldig forskjell på triple shot HD og den eldre triple shot giveren. Den eldre triple shot giveren var egentlig ikke videre egnet på dypere vann enn si 10 meter. Den her triple shot HD-en har i hvert fall levert over forventning ned til 22 hittil, som er det dypeste vi har vært hittil i dag. Så det er jo en dobling, kan man si, av dybdeevnen kontra forrige generasjon triple shot. Det må vi jo si er bra. Men 44 grader konevinkel, fortsatt definitivt beregnet på å fiske på litt grunnere vann, si fra 20 meter og grunnere, basert på erfaringene så langt. Men det som er veldig fint med så svær konevinkel, det er når du fisker litt vertikalt, sånn som nå. Vi har sluppet diggen rett under eklodiveren. Med 44 grader konevinkel, så skal du virkelig kløne for å ikke klare å holde diggen innenfor konevinkelen. Har du merket noe mer, eller? Abbor, ja, jeg hadde en til, og så mistet jeg den. Så du har liksom vært borte tre abbor i dag, og jeg har bare vært borte litt av hele. Nei, det er ikke noe voldsomt mye å skru ut av, tre på en dag. Det. Ja. Vi har hatt bedre dager enn det her, men... Har de tatt på bånd, eller? Ja, jeg føler at de tar... Det så jo sånn ut når vi kjørte forbi her og så på sidescan, at de sto liksom veldig tett på bånd. Ja. Men de sto liksom ikke sånn klint nedpå, de sto en meter eller så over. Så de... Ja, men alle... Det var liksom ikke sånn at de sto og snura. Nei. Men alle har tatt i det og liksom stopper opp og lar den bare synke ned. Ja. Der. Nei, det er en som driver og jager... Men så driver jeg igjen min nå. Ja. Da forlater vi spotten som ga en abbor eller to til deg vel, Vera, og en liten gjedde til meg, og så tøffer vi litt videre. Og da kan det jo passe bra å ta en titt på systemmenyen, mens vi kjører til neste fiskespott, skal vi se. Systemmenyen, den finner du altså ved å trykke kjapt på power-knappen. Der kan du da selvfølgelig velge standby. Standby betyr at han ikke slår seg helt av, men i praksis så slukker du skjermen. Da er den fortsatt på, så den registrerer hvor du kjører, for eksempel. Da må vi fortsatt tegne slepespor på kartet, men skjermen slår seg av. Fordelen med dette her er jo at du reduserer strømforbruket drastisk når han ikke bruker bakgrunnsbelysning på skjermen. Jeg vet ikke om du så det nå kjapt, men når du har den i standby sånn som det her, så vil logoen Lawrence flashe til sånn innimellom for å minne deg på at hei, jeg står i standby. Du kommer ut av den, kjapt trykk på power-knappen igjen, så er du tilbake i systemet. Du har hurtig tilgang til innstillinger. Det er akkurat det samme som du kommer til hvis du trykker pages-knappen her sånn, og så velger innstillinger. Her oppe. Det er bare en hurtig måte å komme inn i systeminnstillingene. Men du, forresten, mens vi er i systeminnstillingene, kan ikke vi gjøre en ting som jeg synes er litt plagsomt med alle eklod, og det er at de alltid piper. Det gjør du her med Pages, System, og så ned på tastelyd. Den står alltid default på høy av en eller annen grunn. Jeg vil ha den av. Åh, det er så deilig. Sånn. Trykker vi på X-en for å komme ut av den. Stille og rolig og fredelig trykking. Systemet din fortsetter vi med. Slå av gir seg jo egentlig selv. Da slår du av selve enheten. Det er veldig mye bedre å bruke den funksjonen slå av via systemmenyen enn å bare holde inne power-knappen til han dør. Lysstyrke. Den justerer hvor mye eller lite bakgrunnsbelysning det er på skjermen. Selvfølgelig en veldig viktig funksjon om kvelden. Nattmodus, den endrer fargepaletten litt. Du får farger som skal ta mindre av nattlyset ditt. Så bokstavene blir rød, og du så paletten på 2D-kloddet endret seg her sånn, for å ikke stjele så mye av nattsynet ditt. Nå er det jo sollyset pent, så vi slår den på igjen. Dataoverlegg, den... gjør at du fjerner overleggene på venstre side, altså her hvor jeg hadde dybde og spenning og litt sånt noe små tre, hvis du vil ha de fort bort. Rediger overlegg, det gir deg muligheten til å redigere
disse skjermoverleggene. Og her er det en stor forskjell på Lawrence Eagle kontra alle andre modeller Lawrence noensinne har hatt. Fordi når du endrer på skjermoverlegget her, for eksempel i 2D-bildet, så endrer skjermoverlegget seg i alle andre skjermbilder samtidig. Jeg har jo her sånn lagt opp spenning. Det er en veldig viktig skjermoverlegg å ha, i dette tilfellet er 12,9 volt. Fordi at det forteller deg noe om statusen til batteriet ditt, og statusen til det elektriske anlegget ditt. Så spenning, eller tilførselsspenning som det egentlig heter, det bør man jo alltid ha som et skjermoverlegg på alle bilder. Her sånn så holder du egentlig å legge det opp på ett bilde, og vipp, så har du det på alle. Ulempen med det er selvfølgelig at hvis du vil ha, hvis du vil ha forskjellig skjermoverlegg på for eksempel kartplottebildet ditt og 2D-klodet, det får du ikke på Eagle. Her er det alt eller ingenting. Det vises på alle skjermbilder. Den neste er en meget viktig funksjon for alle som liker å ha tilgang på godkart. Det er opptak ekkolodd. Den tar altså da opp en sonarlogg som lagres på dette minekortet vi har her inne. Sterkt å anbefale, i hvert fall så lenge man er i ferskvann. At man tar opp og laster opp til Genesis Maps. Menyen forteller deg litt sånn kjapt hva det er som kommer til å skje når du starter det, at du får en fil på minnekortet ditt, at den tar opp i filformat SL2 som er default. Det kan du endre til SLG som bare tar med 2D-klodet, SL2 tar med sidescan og downscan også, eller XTF, det er structure map-kartet, i praksis ikke noe du har veldig mye bruk for. Men hvis du sliter litt med plassen på minnekortet ditt, men vil ta opp en sonalog, så velg SLG. Hvis du vil ha med alt som er av data, ja vel, SL2. Lagre til minnekort. Du kan endre til intern, men ikke gjør det. Fordi sonalogene tar opp mye plass, og du vil fylle internen dine veldig fort. Så alltid default minnekort. Bytes per loddskudd, det sier noe om hvor mange ping den lagrer per per sekund fil. Igjen, hvis du har dårlig plass med minnekortet ditt, så kan du redusere den og likevel få en sonolog du kan logge kart med. Men ellers er det bare å la den stå på 3000 tom. Lag structure map, det betyr altså at når du er ferdig med logfilen din, og du har en sidescan-giver, sånn som vi har her med TripleSort HD, så vil den lage et overlegg på kartbildet av sidescan-datum. Gjenværende tid, det er en beregning av hvor mye plass som er igjen på minnekortet ditt, og i det tilfellet er sånn, så kan jeg altså da ta opp sonologer i 19 timer og 50 minutter før minnekortet mitt er fullt. Da starter vi opptaket. Så. Da endrer det seg litt grann i 2D-bildet. Vi får denne lille røde prikken oppi der som minner oss på at vi har et opptak som går, og som altså da lagres til minnekortet, som jeg, når vi er ferdig med turen, tar med meg hjem, bytter en PC, og så laster jeg opp til Genesis Maps. Neste punkt på systemmenyen er stopp slash pause. Det pauser selve ekkoloddgiveren din. Nå sender ikke ekkoloddet her signaler til ekkoloddgiveren. Den pinger ikke. Det er selvfølgelig en kjempefordel hvis du skal bruke dette her på land. Hvis du sitter hjemme og vi ender litt på innstillinger og den slags, og ikke risikere å overbelaste ekkoloddgiveren din ved å bruke den på land, så bruk stopp pause. Du kan selvfølgelig også bruke den hvis du for eksempel vil ta ekkoloddgiveren veldig kort opp av vannet, la oss si et sekund eller to, sånn som vi gjør ved isfiske når vi bytter mellom hull, men ikke vil at ekkoloddet da, når du putter den i det nye isfiskehullet ditt, skal starte algoritmen hvor den leter etter dybde helt på nytt. Så der stopp ekkolodd når du tar ekkoloddgiveren ut av isfiskehullet, slipper ned i det nye isfiskehullet, og så starter den igjen, så starter den med en algoritme som er der du var, holdt jeg på å si, når du tar den ut av det gamle hullet. Registrering. Denne modellen er jo ikke wifi-kompatibel, men du kan altså da her sånn finne den informasjonen du trenger hvis du ønsker å registrere enheten inn på din bruker på Lawrence sine nettsider, og det er en sånn QR-kode du kan skanne for å registrere den hos Lawrence. Dette her er da altså en ren sånn produktregistrering hos Lawrence. Det har ingenting med Genesis Maps å gjøre. Hvis du skal registrere, sånn. Hvis du skal begynne å bruke Genesis Maps og vil laste ned kart, så trenger du serienummeret og du trenger innholds-ID-en. Det finner du Pages, innstillinger, system, og så skal vi ned til om
helt nederst. Trykk på det. Da kommer vi inn til et skjermbilde som gir oss litt informasjon om selve enheten vi sitter og titter på. Og det som er relevant da med tanke på å registrere den på Genesis, det er serienummeret som står her. Og så er det innholds-ID'en som står her. De to må du ha med deg når du skal inn og registrere den på Genesis Maps for å kunne laste ned et gratis dybdekart til din Eagle. Vær litt obs på at foreløpig så er ikke Eagle er nå så ny som modell at den er ikke lagt opp som et valg i genesismaps.com. Det blir den sikkert etter hvert. Hvis du nå vil laste ned kart til Eagle, ja, ta med deg serienummeret ditt, ta med deg innholds-ID'en. Og så når du registrerer den på Genesis Maps, så registrerer du den bare enkelt og greit som en hook reveal. For de bruker akkurat de samme innstillingene på kartene sine. Så du registrerer den som en hook reveal, men med den D-serienummer og den innholdssiden du har her. På Vips så kan du laste ned kart til denne her fra genesismaps.com. Jep. Klarer du å finne noen ny fiskeplass her? Ja, først og fremst så driver jeg etter, leter etter leplasser, og så skal jeg finne fisken. Så, ja. Neida, men vi skal nok finne noe ny spot, ja. Tenkte jeg prøve rundt Odden der borte. Se hva som skjer der. Vi får teste. Yes, ny spot, nye muligheter. Nå er vi ved en mer eller mindre frittliggende grunne. Det er den her stakkaen du ser. Litt ut til babord der. Vi har anklet opp med elmotoren. Da har vi den midt i trynet. Vi kjørte nettopp forbi og så at det sto litt fisk i kanten. Da kan vi se om du klarer å kjøre trackback-funksjonen og vise de. Da vil vi se. Hvis du aktiverer markøren, sånn som jeg akkurat gjorde nå i 2D-bildet, så kan du rett og slett spole tilbake et par minutter. Og se hva var det du egentlig hadde på ekkoloddet. Acecope er fortsatt aktivt og viser deg hva som skjer under båten akkurat nå, mens jeg altså nå driver og blar i historikken på 2D-ekkoloddet. Og som du så akkurat i kanten her sånn, hvor vi slår av på farten, så vi får mye bedre tegning av bunnlinja, der sto det noen fisk. Det er da altså egentlig praksis ut den veien der. I kanten opp mot den grunna her sånn. For å fjerne markøren igjen, trykker på X-knappen, tilbake-knappen, ups, så var den borte. Her kan det faktisk se ut som det var en liten fisk rett over bånd her sånn nå. Så her må vi gjøre et forsøk på å kaste litt. Ja, vi må satse på at vi blir heldige når vi skal på tur senere. Ja, det vi prater om nå, det er da at vi har lagt en plan for en ny sånn Vestlandsfjordtur. Vi måtte jo nesten det etter, er lov å kalle det en fadese, eller? I Sognefjorden? Ja, turen var jo fin i seg selv, sånn sett, men fiskemessig, jeg fikk en ny art og sånn, men det var jo liksom ikke... Nei, jeg fikk en ny art der, med svart hår, men altså... Ja, det var jo kult da. Men sånn, fiskemessig så var det ikke sånn kjempehøyder som vi håpet på, så nå drar vi vestover igjen, bare til en annen fjordarm. Ja. Bruker 4-5 fiskedager og, jeg vet ikke, 6-7 tusen kroner i praksis, rundt der kanskje, på å få svart hår på artslista. Ja, det var ikke... Så da har vi planlagt en ny vestlandstur til en annen fjord, ikke Sognefjorden. Ja, er det ikke fortsatt Sognefjord da? Nei, det er ikke det. Er det Geirangerfjord? Ja, det er vel en del av det der som bryter av og du får Geiranger. Ja. Egentlig så skal vi på bryllupet til Martha og Durek. Nei. Hardangerfjord? Nå ble jeg litt usikker. Ja, jeg ble litt usikker. Nå må jeg sjekke. Jeg må hjemme og google litt. Ja, vi må sjekke Google Maps. Vi vet hvor vi skal, vi bare er usikre på hvilken fjord det er. Geografikunnskapen er på. Ja, sted og alt er booket. Ja. Men, Det har vært litt seikt noen timer. Nå har vi flyttet oss ut på en liten topp midt ute i fjorden. Ser du for så vidt på plåtteren her, på dessen. Når vi kjørte opp her så vi for så vidt en del sånne baller på vei opp her, og litt fisk i mellomvannet også.
Nå skal det, vi forsøke å kaste litt med jigg og kanskje vertikalfiske litt og se om det er noen abbor her som kan være bitvillig. Vet ikke, vi får se. Nå har jeg en som følger. Skal vi si? Ja. Kom da. Nei. Ikke stopp nå. Kom an, kom an, kom an. You can do it. Ja, ja. You can do it. Kom igjen da. Og der går nedover igjen, søren. Nei, går opp igjen. Kom igjen da. Nei. Han gikk ut av kongevinkelen. Det vi nettopp så på da, det var det greiene her. Hvor du ser en fisk der, jiggen min. Jeg begynner å sveve oppover oppover. Fisken følger for så vidt etter, men en meter eller to under. Og så vil den ikke mer og går nedover. Oi, nei men! Han har lysten etter. Bare er ikke han. Jeg klarer i huet for lenger. Kjempa vår! Ja, ja. Fisk er fisk. Mens hun kolder med den, det er altså da det kaoset som skjer sånn omtrent her, og så sveiver hun opp fisken der. Det var ikke noe kjempeabbor, men fisk er fisk. Ja. Fin stand. Ja. Det er gode runde her da. Ja, nettopp det. Det er gode runde. Så det tyder på at de får nok byttefisk, så hvis bare noen klarer å unngå fristelsen til å drive og sette alle disse garna i Steinsfjorden, så er det mulighet for å få store abbor her igjen. Og en til ned på bånden her også. Som er da det greiene her. Det er en fisk som kryper langs med bånd, og nå er Vera på vei ned, og fisk på vei oppover for å beskue det hun slipper ned. Dette her kan jo for så vidt være en stiv med sikko. Da kommer vi inn en hel svær stiv nå. Og jeg er fisk også. Ja, men, nå igjen! Nå igjen, ok. Jeg er en abbor i stiv her. Nei, mistet det. Så trist! På vei ned i den der steamen der. Da får vi satse på at jeg kanskje får noe action her også. Ja, det gjorde jeg. Det er bait i hvert fall. Oi, kan du ta det? Ja. Thank you. Det er ikke noe kjempe det her. Jeg tror det er det samme dimen. Da var vi tilbake på land. Jeg tenkte vi kanskje kunne oppsummere litt hvordan det gikk på Tyrefjorden og Steinsfjorden i går med Eagle og Triple Shot HD-iveren som du ser montert på akterspeilet her ved siden av giganten fra Ermar. Vi kan begynne med å si noe om hvordan den fungerte i plan. Nå kjørte vi over relativt grunne områder i går. Det var typisk 0 til
25 meter omtrent. Og også i plan fungerte trippelshot omtrent som forventet. Det blåste en del i går, så vi fikk ikke ekstremt testet fart, men den holdt i hvert fall bånd i opp til de 36 knopene som vi kjørte på i går. Og da har jeg ikke brukt noe tid på å fininnstille giveren og justere opp og ned og sånn, som det typisk må gjøre for å få optimal prestanda i plan. I driftfart og dorgefart, altså mer fiskerelatert hastighet, så gjør giveren for så vidt jobben den. Sidescan og downscan akkurat som forventet. 2D-bilde, litt bedre enn forventet, og mye bedre enn den gamle trippelshot-giveren. Fortsatt litt grann problemer rundt den veldig store konevinkelen på 44 grader på 2D. For sånn, hva skal jeg kalle det, norsk og skandinavisk bruk, så er det bedre med en smalere konevinkel enn det trippelshot HD og splitshot HD har. Nå er jo heldigvis Eagle også tilgjengelig med HDI-giverne. Akkurat nå så er de litt forsinket i produksjon, men de kommer hvert øyeblikk. Og da forventer jeg jo at det kommer til å fungere vesentlig bedre, da for eksempel 83-200 HDI har en konevinkel på 21 grader på 200 kHz, og det er stort sett perfekt til veldig, veldig mye av det fiske vi i hvert fall bedriver i ferskvann, og mye av det fiske man bedriver med i saltvann også, der du fisker ned til kanskje 50-60-70 meters dyp. På dypere vann enn det igjen så har du jo 50-200 HDI som et alternativ. Enheten som sådan til det fiske vi drev med i går, litt sånn blandet abbor-gjeddefiske, fungerer egentlig helt glimrende. Som forventet. Vi har jo vært godt fornøyd med funksjonen i hook reveal fra før av, som vi også hadde til låns en sesong og testet grundig. Så all in all så synes jeg dette fungerte litt bedre enn forventet på abborfisket vårt i går. Og så blir det veldig spennende å ta det med på neste testtur, hvor vi skal ut på litt dypere vann også. På slutten nå så kommer det en link på siden av meg, enten på den siden eller den siden, til unboxing-videoen vi lagde på Eagle. Den kan jo være verdt å ta en titt på hvis du er interessert i å kjøpe en sånn en, for å se hva det er som egentlig følger med i esken og hvordan ting skal settes sammen. Men til neste testtur, so far, so good.